så det Ingelin Didriksen Strøm som hever året. Gjør så vel. Ja, for meg. Vi vet at jeg har gjort noen løkningslov for november, 2019. Her som skått var opp at jeg gjorde 2,4 millioner til spytteloljeverket til ERF, som så gjerne nødgjørende har vært et samstarv mellom landstøyre, for landstøyre og ERF. Og det har vært et omkvarvsattak som har etnast vel, mottøkket av spyttelolje, her som man renset og så selt. En liten parse av en blevet brent ved filtren som har neutraliseret røyken. Men at den kjøper er fattelen fra, så det som var en inntøkket blivet til en utrørsel. Og inntil man finner en nødvendig løst til hvordan dette kan holde av frem, så det all nøyest at det 1500 rommeterne som og etter og i år vil mest, at det øsene blir saunaer. Og sattmalen i midtelen for landstøyre og ERF fra 2008, desember 2008. Her har landstøyre bundet seg at gjalta hadle hver en årsfjøring. Og dette målet har skund til at ERF sier seg bare ha gømslå til 5 dager, og de skulle som nå kjent oljene 9, og det kostnader mye. Og avlengar av tog kunne være at møtøkken møvelig må lete atter. Det kan man kanskje si seg hvis hun stendte fot. Og skip og virker, fyrtøkker og ånder, hvis de så ikke slipper av til oljene som de har brukt, hver enda de så. Det har en våa og iser. Jeg sier ikke at vi tog ikke nødvendigvis at hun helt sikkert enda jeg sjøen, men vanten der, og han større til at det ikke noe spytteloljemåtøkka. Spytteloljeverket, det har vært kort vel. Det var en god 4 minutter i øynene frem til vi bor her i ringboskapet. Her som vi tidser etter boskapet, borstekast i årsaka, som en ravere. Og det et attak med måte til roende, nøyt og køre vekk mentaliteten, som har først lønnet overstøret Norslo, at det knappet tilfangene som vi tar av hjørnet, og som har elt til at vi tar av seg større og fjøtlene av borstekastet som vi ikke slipper å gå ned i. Og tog vil jeg høyde av løktinge, at jeg lette spyttelolje og verste halte av frem inntil nødvendig løster funnet, eller inntil enda av årene, jeg får da 4 avløyninger som er ringkast før det kunne være alvarslig omkvarvsstolting. Takk for det. Takk for det. Så det vi-merking til først Bjørt Samuelsen, gjør så vel? Takk for det. Jeg kunne huske meg, jeg får ikke oppskått forresten, jeg visste ikke av at det manglet så pengene, og jeg kunne huske meg spørst om hvordan det blir til at kommuner, altså ERF, kommuner som eier ERF, ser man av landstøren ikke lengst har funnet en løsning hos ned, siden etter vi samstarvet sånn jeg var. Og så var det sagt i oppskotten at en kjeiper er fattelen fra. Og så også jeg som, ja, men hvert vær hendt oljen brukt til, altså hvor ikke flere kjeiper. Det er ikke ordentlig å se noen løsning, eller man røyner å få kjeiper. Det så smalt, altså det så få kjeiper, eller det avhengig av en av en kjeiper? Takk for det. Ingelin Didriksen Strøm, gjør så vel. Takk for det. Så som det har vært inntil vågjere, så har det vært en inntøkka til ERF, til at det slappen av i alle oljene. Det har vært særlig store kjeiperen, som nu fattelen fra, som har brukt oljene. Så vidt jeg vet, så har det ikke vært noe særlig utrørsel annars til kommunen. Sånn at de har haft rakstren omsidningene av spytteloljeversen og i Jøknon ERF. Så det har vært li og ahest nere kjeiperen, og det tog jeg at han fattelen fra at støvene kom nå. Takk for det.